Hi. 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 God morgen. God morgen. God morgen. God ettermiddag. God ettermiddag. God ettermiddag. God kveld. God kveld. God kveld. Velkommen. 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 Hvordan har du det? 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 Hva skjer? Hva skjer? Hva skjer? Jeg har det bra, takk. Jeg har det bra, takk. Jeg har det bra, takk. Og du? Og du? Og du? Hva med deg? Hva med deg? Hva med deg? God. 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 Dårlig. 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 Takk. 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 Tusen takk. Tusen takk. Tusen takk. Ingen årsak, bare hyggelig. Ingen årsak, bare hyggelig. Ingen årsak, bare hyggelig. Ha en fin dag. Ha en fin dag. Ha en fin dag. God natt. God natt. God natt. Ser deg senere. Ser deg senere. Ser deg senere. Det var hyggelig å snakke med deg. Det var hyggelig å snakke med deg. Det var hyggelig å snakke med deg. Gutt. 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 Jente. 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 Bror. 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 Søster. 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 Datter. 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 Sønn. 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 Far. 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 Mor. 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 Ektemann. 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 Kone. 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 Bestefar. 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 Bestemor. Bestemor. Bestemor.
Baby. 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 Folk. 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 Mann. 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 Menn. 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 Kvinne. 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 Kvinner. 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 Barn. Gutt. Barn. Gutt. Barn. Gutt. Barn. Jente. Barn. Jente. Barn. Jente. Lege. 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 Politimann. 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 Forretningsmann. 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 Student. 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 Jeg ser etter jobb. Jeg ser etter jobb. Jeg ser etter jobb. Hva heter du? Hva heter du? Hva heter du? Jeg heter. Jeg heter. Jeg heter. Hyggelig å treffe deg. Hyggelig å treffe deg. Hyggelig å treffe deg. Hvor kommer du fra? Hvor kommer du fra? Hvor kommer du fra? Jeg fra USA. Jeg fra USA. Jeg fra USA. Hvor bor du? Hvor bor du? Hvor bor du? Jeg bor i USA. Jeg bor i USA. Jeg bor i USA. Trives du her? Trives du her? Trives du her? Kan jeg øve med deg? Kan jeg øve med deg? Kan jeg øve med deg? Jeg må gå. Jeg må gå. Jeg må gå. Lenge siden sist. Lenge siden sist. Lenge siden sist. Jeg savnet deg. Jeg savnet deg. Jeg savnet deg. Hva nytt? Hva nytt? Hva nytt? Intet nytt. Intet nytt. Intet nytt. Snakker du engelsk? Snakker du engelsk? Snakker du engelsk? Bare litt. Bare litt. Bare litt. Virkelig. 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 Jeg elsker deg.
Jeg elsker deg. Jeg elsker deg. Kan jeg få telefonnummeret ditt? Kan jeg få telefonnummeret ditt? Kan jeg få telefonnummeret ditt? Kan jeg få din e-postadresse? Kan jeg få din e-postadresse? Kan jeg få din e-postadresse? Du sikker? Du sikker? Du sikker? Vær forsiktig. Vær forsiktig. Vær forsiktig. Jeg har et spørsmål. Jeg har et spørsmål. Jeg har et spørsmål. Jeg vil gå på stranden. Jeg vil gå på stranden. Jeg vil gå på stranden. Lykke til. Lykke til. Lykke til. Gratulerer med dagen. Gratulerer med dagen. Gratulerer med dagen. Godt nyttår. Godt nyttår. Godt nyttår. God jul. God jul. God jul. Gratulerer. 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 Enkel. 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 Vanskelig. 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 Mandag. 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 Tirsdag. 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 Onsdag. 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 Torsdag. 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 Fredag. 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 Lørdag. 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 Søndag. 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 Tid. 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 Time. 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 Minutt. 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 I morges. I morges. I morges. Neste uke. Neste uke. Neste uke. I går kveld. I går kveld. I går kveld. Ses i morgen. Ses i morgen. Ses i morgen. I går. I går. I går. I dag. I dag. I dag. I kveld. I kveld. I kveld.
I morgen. I morgen. I morgen. Nå. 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 Snart. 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 Alltid. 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 Noen ganger. Noen ganger. Noen ganger. Sjelden. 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 Det blåser. Det blåser. Det blåser. Det kaldt. Det kaldt. Det kaldt. Unnskyld, hva? Unnskyld, hva? Unnskyld, hva? Unnskyld. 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 Ikke noe problem. Ikke noe problem. Ikke noe problem. Kan du gjenta? Kan du gjenta? Kan du gjenta? Kan du snakke sakte? Kan du snakke sakte? Kan du snakke sakte? Kan du være så snill å skrive det? Kan du være så snill å skrive det? Kan du være så snill å skrive det? Jeg forstår ikke. Jeg forstår ikke. Jeg forstår ikke. Skjønte du hva jeg sa? Skjønte du hva jeg sa? Skjønte du hva jeg sa? Hva det på fransk? Hva det på fransk? Hva det på fransk? Hva betyr det ordet på engelsk? Hva betyr det ordet på engelsk? Hva betyr det ordet på engelsk? Hvordan sier man OK på fransk? Hvordan sier man OK på fransk? Hvordan sier man OK på fransk? Hva dette? Hva dette? Hva dette? Jeg trenger å praktisere fransken min. Jeg trenger å praktisere fransken min. Jeg trenger å praktisere fransken min. Hva skal jeg si? Hva skal jeg si? Hva skal jeg si? Sakte. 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 Fort. Hurtig. Fort. Hurtig. Fort. Hurtig. Øye. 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 Ansikt. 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 Hår. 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 Hånd. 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 Hode. Hode.
Hode. Hjerte. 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 Bein, fot. Bein, fot. Bein, fot. Mage. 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 Jakke. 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 Bukser. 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 Skjorte. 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 Sko. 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 Sokker. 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 Lommebok. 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 Briller. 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 Klær. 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 Olivener. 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 Brød. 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 Måltid. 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 Frokost. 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 Lunsj. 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 Middag. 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 Sukker. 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 Kaffe. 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 Te. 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 Smørbrød. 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 Vann. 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 Mat. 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 Er du tørst? Er du tørst? Er du tørst? Jeg sulten. Jeg sulten. Jeg sulten. Jeg tørst. Jeg tørst. Jeg tørst. Jeg liker bananer. Jeg liker bananer. Jeg liker bananer. Epler. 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 Appelsiner. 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 Druer. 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 Bananer.
Bananer. Bananer. Gulrot. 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 Lök. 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 Poteter. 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 Tomater. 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 Tallerken. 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 Gaffel. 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 Kniv. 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 Skje. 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 Bord. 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 Meny. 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 Salt. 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 Hva heter denne retten? Hva heter denne retten? Hva heter denne retten? Servitør. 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 Det veldig godt. Det veldig godt. Det veldig godt. Hva anbefaler du? Hva anbefaler du? Hva anbefaler du? Regningen takk. Regningen takk. Regningen takk. Bok. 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 Penn. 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 Ordbok. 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 Lærer. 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 Side. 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 Bærbar PC. Bærbar PC. Bærbar PC. Skole. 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 Universitet. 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 Soverom. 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 Dør. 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 Hus. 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 Toalett. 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 Kjøkken. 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 Kjøleskap. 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 TV.
TV. TV. Vindu. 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 Jeg må bruke toalettet. Jeg må bruke toalettet. Jeg må bruke toalettet. Jeg trenger å bruke datamaskin. Jeg trenger å bruke datamaskin. Jeg trenger å bruke datamaskin. Katt. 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 Hund. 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 Hest. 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 Dyr. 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 Jeg har en hund. Jeg har en hund. Jeg har en hund. Har du noen dyr? Har du noen dyr? Har du noen dyr? Supermarked. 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 Apotek. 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 Bank. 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 Sykehus. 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 Svart. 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 Blå. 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 Brun. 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 Grønn. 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 Oransje. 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 Rød. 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 Hvit. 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 Gul. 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 Fly. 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 Flyplass. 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 Buss. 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 Bil. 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 Hotell. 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 Pass. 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 Drosje. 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 Nær. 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 Langt borte. Langt borte. Langt borte. Høyre.
Høyre. Høyre. Venstre. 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 Rett frem. Rett frem. Rett frem. Der. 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 Her. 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 Kinesisk. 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 Engelsk. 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 Fransk. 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 Spansk. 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 Kinesisk. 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 Amerikansk. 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 Fransk. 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 Spansk. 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 Kina. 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 Amerika. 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 Frankrike. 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 Spania. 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 Jeg har gått meg bort. Jeg har gått meg bort. Jeg har gått meg bort. Kan jeg hjelpe deg? Kan jeg hjelpe deg? Kan jeg hjelpe deg? Kan du hjelpe meg? Kan du hjelpe meg? Kan du hjelpe meg? Jeg ikke herfra. Jeg ikke herfra. Jeg ikke herfra. Hvordan kan jeg komme meg til museet? Hvordan kan jeg komme meg til museet? Hvordan kan jeg komme meg til museet? Gå rett frem. Gå rett frem. Gå rett frem. Gå til venstre. Gå til venstre. Gå til venstre. Gå til høyre. Gå til høyre. Gå til høyre. Det nært her. Det nært her. Det nært her. Et øyeblikk takk. Et øyeblikk takk. Et øyeblikk takk. Det langt herfra. Det langt herfra. Det langt herfra. Hvor mye dette? Hvor mye dette? Hvor mye dette? Kan du ta mindre betalt? Kan du ta mindre betalt?
Kan du ta mindre betalt? Jeg bare titter. Jeg bare titter. Jeg bare titter. Dette for dyrt. Dette for dyrt. Dette for dyrt. Aksepterer du kreditkort? Aksepterer du kreditkort? Aksepterer du kreditkort? Kun kontanter, takk. Kun kontanter, takk. Kun kontanter, takk. Dyr. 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 Billig. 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 Hodepine. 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 Mageknip. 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 Legemidler. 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 Ulykke. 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 Slag. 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 Hjerteinfarkt. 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 Astma. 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 Allergi. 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 Ring politiet. Ring politiet. Ring politiet. Ring legen. Ring legen. Ring legen. Ring etter ambulanse. Ring etter ambulanse. Ring etter ambulanse. Jeg dårlig. Jeg dårlig. Jeg dårlig. En. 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 To. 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 Tre. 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 Fire. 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 Fem. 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 Seks. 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 Syv. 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 Åtte. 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 Ni. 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 Ti. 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 På toppen av. På toppen av. På toppen av. Under. Under. Under.
Bak. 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 Foran. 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 Etter. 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 Før. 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 Med. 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 Uten. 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 For. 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 Og. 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 Eller. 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 Men. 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 Ingen. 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 Ingenting. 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 Ikke ennå. Ikke ennå. Ikke ennå. Aldri. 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 Hvordan. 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 Hva. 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 Hvem. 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 Hvorfor. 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 Hvor. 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 Når. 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 Gå. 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 Stopp. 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 Kom her. Kom her. Kom her. Vent. Vent. Vent.